gikk for så vidt akkurat etter planen. Det var der jeg hadde tenkt å kjøre, og traff bra. Det var kanskje litt mykere enn de, for de foregående kjørerne, så på slutten så følte jeg faktisk at jeg hadde litt feste. Så jeg fikk kunne, følte at jeg kunne trykke på litt, men jeg ble så sliten. Jeg var helt ferdig. Det var veldig gøy. Veldig gøy.